Da skal jeg vise hvordan jeg legger opp til årets cardigan i med tyrkisk opplegg for å starte å strikke på skuldrene. Så man legger opp med tyrkisk opplegg, så legger man opp masker som man kan begynne å strikke på begge veier. Det blir på en måte masker. Det blir ikke noen begynnelse på strikketøy. Det blir bare når du strikker deg utover fra oppleggskanten, så blir det på en måte masker der på oppleggskanten også, sånn at man kan strikke andre veien, sånn at det tyrkiske opplegget blir skuldersømmen. På en måte bare at det blir ikke en søm, det blir en helt usynlig skuldersøm. Så da strikker man forstykket nedover foran, og så strikker man bakstykket nedover bak på det samme opplegget. Man skal begynne å legge opp med tyrkisk opplegg, så man må ikke, men det kan være deilig å ha en sånn liten løkke, bare for å feste tråden, som man skal ta av senere. Så da begynner jeg bare med å gjøre en sånn løkke på den ene pinnen. Og så legger jeg den andre pinnen over der igjen. Og holde fast den lille enden på tråden. Den var ikke så liten, men det er i hvert fall enden. Den legger jeg inn i hånda her, sånn at jeg har kontroll på den. Og så har jeg arbeidstråden i den andre hånda. Pinnen med knuten er den pinnen som jeg har nærmest kroppen. Og den andre pinnen legger jeg på en måte på oversiden av den. Og så skal jeg legge opp, i min størrelse, skal jeg legge opp 42 masker med tyrkisk opplegg. Så måten jeg gjør det der på er at jeg bare tar arbeidstråden, og så surrer jeg opp bak og ned foran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Når jeg kommer til tuppen her nå, så kan jeg bare dytte de maskene ned, sånn at jeg får mer plass på pinnen til å surre videre. Så da skal jeg surre 42 ganger her, og så ses vi etterpå når jeg skal begynne å strikke. 40, 41, 42. Da har jeg 42 masker på pinnen, og skal begynne å strikke. Så da er det jo egentlig bare en sånn, det er bare surret tråden 42 ganger rundt. Så tar jeg og gjør klar for å begynne å strikke. At jeg holder begge pinnene som om det var en pinne, og så legger jeg arbeidstråden over pekefingeren. Og så tar jeg den nederste pinnen, den som knuten sitter på, og bare drar den ut sånn. Og siden jeg da har en lang rundpinne, så har jeg armslag til å begynne å strikke. Og da skal jeg begynne å strikke en pinne vrangt. Så da gjør jeg det. Litt sånn vanskelig å strikke akkurat de der løse maskene, eller litt uvant å strikke de løse maskene, men bare strikk de som vanlig. Jeg strikker vrangt over alle maskene. Så da ses vi på den andre siden når jeg har gjort det. Jeg pleier forresten å telle maskene enten mens jeg strikker, eller så kan du også telle over når du har strikket alle maskene, bare for å dobbeltsjekke at ikke du har mistet en av de maskene eller gjort noe feil før du går videre i mønstret. Så da har jeg strikket alle maskene. Der var det en til. Der har jeg strikket alle maskene, og nå skal jeg bare telle at det faktisk er 42 masker. Så når jeg skal telle masker, så synes jeg det er greit å telle enten 4, 4 eller 5 og 5, for da går det litt fortere å telle. Så jeg tar 5, 10, 40, 42. Ja, så da stemte det. Og i stedet for å, som man gjør når man strikker Magic Loop, hvis det er noen som har prøvd det før, så tar man gjerne denne pinnen inn igjen i maskene, men det skal vi ikke gjøre her. Nå skal vi i stedet for snu, sånn. Og så bare bruke den samme pinnen til å strikke videre frem og tilbake. Så da er det bare å finne arbeidstråden, som er den. Legge den over pekefingeren. Den knuten kan bare sitte der så lenge. Og så skal vi begynne å strikke. Og da skal vi begynne med å strikke en maske vridd rett. Og vridd rett er altså at man strikker i baksiden. Så vanligvis så strikker man jo sånn når man skal strikke rett. Men, og det er da det fremre maskeleddet. Men nå skal vi strikke i det bakre maskeleddet, som er der.
Da blir det vridd rett. Så en maske vridd rett, som da blir kantmaske gjennom hele prosjektet. Så skal jeg så begynne å flette, og da skal jeg strikke flett til høyre. Egentlig hele pinnen ut, til det gjenstår en maske på pinnen. Og når du skal strikke flett til høyre, så strikker man, da står det i mønstret, at du skal strikke to masker rett sammen. Men ikke slippe dem av pinnen. Og så skal du strikke den første maska en gang til. Og så slipper begge to av pinnen. Så jeg viser igjen. To masker rett sammen. Og så den første maska en gang til. Og begge to av pinnen. Så to sammen. Jeg prøver å hjelpe til med tommelen, bare for å dele det litt her. Sånn at jeg kan ta den første maska en gang til. Og av pinnen. Så da er det bare å gjøre akkurat det over alle maskene, til det er en maske igjen på pinnen. Så da ses vi på andre siden. Så bare si at det er en fordel å jobbe ganske løst når du strikker i denne teknikken her. Så dra ut så du får litt garn i maska før du strikker neste maske. Sånn at ikke maskene sitter så stramt på pinnen. Det gjør det enklere å strikke, og det er egentlig beregnet at du skal gjøre det litt sånn, med tanke på strikkfastheten og pinnestørrelsen. Altså ikke jobb så veldig stramt, men prøv å dra ut den sånn, så du får nok garn. Sånn, da er jeg fremme ved den siste fletta. Og når jeg har gjort den, så skal jeg ta den siste masken løs av med tråden foran. Så da tar jeg arbeidstråden foran, og så tar jeg den bare rett av sånn. Og da er det bare å snu igjen. Og strikke vrangt tilbake. Jeg skal strikke kantmaske her også. Så den første maska strikker jeg vridd rett. Og så strikker jeg resten av maskene vrangt til jeg er en maske igjen. Og da strikker jeg, tar jeg den løs av. Så da ses vi i andre enden. Så da har jeg snart strikket meg vrangt tilbake igjen. Og har den siste maska, som alltid skal være en kantmaske, den tar jeg tråd foran. Og så tar jeg den løst av. Og da er jeg klar for å starte på pinne nummer 3 i mønstret. Jeg har en hel, så at det begynner å bli noen små antydninger til struktur her. Så jeg har valgt å strikke i softføss på denne jakka her. Og strukturen er jo ikke like tydelig i softføss som den er i det andre garnet, Pure Wool, som den grønne jakka på bildene jeg strikket i. Men jeg synes dette her blir et veldig sånn lett og fint stoff, og føles utrolig sånn luksuriøst på kroppen. Så jeg hadde lyst på en pusejakke. Men jeg skal strikke en pinne til nå, og så vil dere se strukturen begynne å komme tydelig fram. Ja. Da skal jeg begynne å strikke pinne nummer 3, og da starter jeg som vanlig med en maske vridd rett. Det gjør jeg på begynnelsen av alle pinner. Og så skal jeg, nå har jeg flettet på en måte sammen de to maskene og de to neste, så nå skal jeg forskyve mønstret med en maske, så da strikker jeg en maske rett. Sånn at jeg begynner å flette på maske nummer 3 og 4. Og da skal jeg strikke 4 høyre fletter. Så 1 flette, høyre flette nummer 4, og så skal jeg strikke en flette til venstre. Og da står det at du skal endre retningen på den neste maska, sånn at den, og det måten man gjør det på, det er at jeg skal bare forklare litt om retning. Du ser det er en foran og en bak på hver maske. Og vanligvis når man strikker, så sitter det fremre maskeleddet, det peker ut mot høyre. Og det bakre, det peker ut mot venstre.
Så når jeg skal endre retningen på maska, så tar jeg den av. Og setter det bakre maskeleddet foran, og det fremre maskeleddet bak. Sånn at nå er det baksiden som peker mot høyre, og fremsiden som peker mot venstre. Så skal jeg strikke maske nummer 2, vridd rett. Jeg teller 1, 2. Strikker den vridd rett. Og så skal jeg strikke vridd rett sammen, begge maskene. Før jeg slipper dem av pinnen. Så da har jeg laget en liten fløtte som går mot venstre. Jeg skal vise det en gang til. Jeg bare strikker 4 nye høyre fletter. Så en. Så jeg tar da, jeg skal strikke til venstre og endre retningen på den maska. Jeg tar den av sånn, snur den og setter den på igjen. Jeg går enda litt nærmere. Nå er det bakre maskeleddet, det som peker mot høyre, og det som sitter foran, det peker mot venstre. Så strikker maske nummer 2, vridd rett. Og begge maskene sammen. Vridd sammen. Sånn. Da kan dere jo spole litt frem og tilbake hvis det er vanskelig å få det med seg i farta. Nå skal jeg egentlig bare strikke meg ut pinnen, og så fortsette med strukturen i mønstret. Da kan du velge om du vil bruke diagrammet, eller om du vil lese den teksten. Og så skal jeg strikke da til oppgitt antall centimeter med struktur, før jeg starter på ærmeøkingene, eller økingen til ærmehuler. Så da ses vi i neste film.